I denne filmen skal jeg snakke om post-production og programvare for post-production. Aller først, hva post-production? Jo, post-production alt det som skjer med et videoklipp fra det ferdig innspilt til det klart til å publiseres. Og da tenker vi spesielt på etterbehandling i forhold til video, lyd og bilde. Du kan jo si at mange vane med at lyd og video spilles inn samtidig synkront, men i virkelig profesjonell produksjon så spilles video inn for seg og lyd inn for seg, og så blir det synka sammen til ett lyd- og videospor hver. Kanskje det kan være flere videospor og flere lydspor. Ofte så legger man på bilder også i post-production. Hvis vi skal oversette det norsk, så vil jo det være etterarbeid i videoproduksjon, og i dagligtalen så omtaler vi det ofte som videoredigering eller klipping. Det finnes mye forskjellig programvare for å gjøre dette. Vi har enkel videoredigeringsprogramvare, som for eksempel iMovie eller VideoEditor, som du finner gratis på Mac og PC. Det finnes også programvare som du bruker for å kjøpe for et par hundre kroner, som du kan bruke til å redigere. For eksempel på Høgskolen i Østfold har vi kjøpt inn VIVideo som et betalingsverktøy som de ansatte kan benytte seg av. Så er det jo sånn at Adobe de markedsledende innenfor dette segmentet med videoredigering. Deres programvare Premiere Pro er kanskje det mest brukte i verden i forhold til videoredigering. Samtidig så er det ikke så veldig enkelt å starte opp og komme i gang med. Og Premiere Pro den foregår både det jeg kaller for semiprofesjonell, altså det du kan vurdere å ta i bruk etter hvert, men det brukes også i profesjonell innspilling i forhold til spillefilmer. Men spillefilmer har også en annen programvare som blir brukt, som heter Avid Media Composer, som veldig mange av disse store spillefilmene blir spilt inn med. Men etter min mening så er jo du kanskje ikke helt profesjonell, men du skal likevel lage gode videoer i post-production. Og da går min anbefaling til denne programvaren som jeg har brukt her. Programvaren jeg bruker heter Camtasia Studio. Den heter nå mer bare Camtasia, for nå også dette studio slettes på slutten, fordi det så veldig mange programvare som bruker det. Som student på dette studiet så anbefaler jeg at du går til anskaffelse av dette, en gang for alle. Dette programvaren som jeg har brukt siden 2008, og 95% av mine videoer på YouTube de publisert gjennom en post-production-fase i dette verktøyet. De fleste personer som jeg kjenner rundt på akademiske institusjoner i Norge som ikke videoprodusenter og har det som heltidsyrke, de bruker i stor grad Camtasia. Så Camtasia relativt enkel i bruk, men kan likevel få til mange av de funksjonene som du ønsker å se i en postproduksjon. Som du ser i denne filmen her har jeg brukt en del effekter som jeg har lagt på i ettertid i postproduksjonen, mens jeg spilte inn. Akkurat her så hadde jeg også et klipp også, som du forhåpentligvis ikke merket, som også gjort i denne post-production-perioden med denne videoen, før den ble produsert og publisert ut til YouTube.